kvart over, kjenner jeg. Vi er kommet helt hit, kapittel 19, enkelhet. Simplicity is the ultimate sophistication, sa Leonardo da Vinci. Og det er på mange måter sant. Det enkle er ikke det vi starter med, det er det vi slutter med. Vil du ga et eksempel, som jeg har nevnt før, søkestrengen i Google. Det var mer avansert før, nå er det blitt enkelt, det vil si enkelt for brukeren, kompleksiteten er skjult bak kulissene. Når vi programmerer, eller uansett når vi gjør et eller annet, så er det ofte enkelheten kommer ikke først, men sist. Veldig ofte når jeg lager system, så tenker jeg, bruker en fremgangsmåte, så tenker jeg, det her kan gjøres mye enklere, og så bygger jeg om hele greia. Eller skriver om rapporten. Så det er enkelt, det er ikke det vi starter med, det er det vi slutter med. Og Einstein sier noe av det samme. Hvis du ikke forstår det på en enkel måte, så kan det hende du ikke forstår det godt nok. Det er klart at komplekse ting er ofte komplekse, men av og til kan vi gjøre komplekse ting enkelt. Poenget er, vi skal ikke ha unødvendig kompleksitet. Men det kan bli for enkelt. En blyant er jo egentlig et utrolig fleksibelt verktøy. Du kan gjøre alt med en blyant. Det er ikke en fonttype som ikke du kan tegne, men det er ikke så veldig effektivt. Så effektivitet kommer også inn i bildet. Vi vil at verktøyet skal være enkelt, men det skal samtidig være effektivt. Bruker må ha kontroll. Vi kan gi advarsler, men bruker må ha siste ord. Min HP-skriver irriterer meg grenseløst. Den ber meg skrive ut en testprint, men den virker ikke, for jeg mangler fargepatron. Det er mulig å kansellere den operasjonen. Så lenge den ikke får en fornuftig, altså ideen er, du printer en side, og så skanner du siden, og så sammenligner han printer med det han skanner, men det virker ikke når ikke du har fargepatron. Du får ikke skrevet ut noe som helst om fargepatronen ikke er der. Men du har en sort-hvitt patron, det kan hende at den siden du skal skrive er sort-hvitt. Kan jo henne håpe vil presse deg til å kjøpe en ny fargepatron, men det er jo ganske dumt. For neste gang forsøker jeg å unngå en HP-skriver, det er helt sikkert, for jeg irriterer meg grenseløst. Så du har en skriver som virker, men du får ikke bruke den, fordi det er en detalj, altså farger som ikke er det. Hva skulle vært gjort? Du skulle fått en advarsel, sånn, som sier at du bør skrive ut testprint, vil du gjøre det nå? Og så svarer du nei, så bør han holde kjeften stund. Jeg fikk ikke lov å installere en versjon av Windows, fordi den allerede var installert. Er det her rett? Si, er det noen som har lyst til å installere 2.1 og 2.1 ligger det allerede? Ja. Fordi IT-senteret har installert 2.1 med norsk utgave, og jeg vil ha 2.1 engelsk utgave. Og da fikk jeg beskjed, det ligger det allerede, får ikke lov å installere på nytt. Det skulle vært en advarsel. Det ligger det allerede. Vil du virkelig installere det på nytt? Ja, sier jeg. For nå har jeg et nytt språk som ikke var der fra før. Så der er det betimelig med advarsel. Men hvem skal ha siste ordet? Jo, brukeren. For det brukeren har en informasjon som kanskje systemet ikke har. Og her er det selvfølgelig en feil fordi de tror at det er likt. Men så ikke det at de hadde, skulle installere engelsk og hadde installert norsk. Men det er egentlig opp til brukeren å bestemme. Advarsler stopper flow. Du trykker i vei, og du vil ikke ha unødvendige advarsler. Av og til får du lov å fjerne advarsler. Do not show this message again, synes jeg er veldig kjekt. Mens andre stopper oss stadig med kanskje unødvendige advarsler. Java som spør om vi vil kjøre en app. Men vi har jo allerede startet appen. Det er jo for å kjøre den. Det kan være visse juridiske grunner. Men igjen, burde du få lov å ta vekk advarsler. Word
stadig vekk så legger jeg et eller annet i Clipboard. Et bilde eller et eller annet. Og jeg peister det inn i et dokument. Men likevel så sier Word, du har plassert veldig mye på Clipboard, det vil du virkelig. Og så får du en avbrutt i en operasjon der du egentlig skulle gå ut. Et annet eksempel, jeg skal kopiere fra en disk til en annen disk. En svær kopioperasjon skal ta mange timer. Så tenker jeg, nå setter jeg en gang før jeg går hjem, og så i morgen tiden jeg kommer på jobb, så er alt kopiert. Men i morgen tiden jeg kommer på jobb, så er det en advarsel. Denne der fil, det er en systemfil. Vil du virkelig kopiere den? Og det som er feil her er at, ok, noen ting må de advarsel på, men da bør de kopiere absolutt alt unntatt de to filene som de advarsel på. Og så bør de spørre deg, når du kommer på jobb neste morgen, vil du kopiere de? Og enten du svarer ja eller nei, så tar det tid i en sekund, og så er du ferdig med kopioperasjonen. Du må tenke på at noen operasjoner tar lang tid, og du vil ikke ha stopp underveis. Så når vi lager systemer, så må vi passe oss på dette med unødvendige advarsler. Og så en annen ting. Hvis du prosesserer gjennom en svær tabell, så kan det hende at samme advarsel kommer på annenhver rekord nedover. Skal du gi 1000 advarsler? Nei, da gir du advarsel bare én gang. Eller at du sier, ikke vis flere advarsler. Men det er veldig viktig, for ellers kan brukeren komme inn i en loop som tar evinnelig med tid med å svare ja og nei på alle disse advarslene du gir dem. Så jeg har for eksempel, i det stedet vi holder på å lage nå, hvis en møbel mangler produksjonsnummer, så får du advarsel. Vil du virkelig ta ut behovet uten å ha produksjonsnummer? Og da kan de få lov til å si ja og nei, men jeg spør dere spørsmålet bare en gang. Ikke for hvert enkelt møbel nedover, da kan jeg risikere å få flere hundre spørsmål. Jeg regner med at det svaret de brukte på der oppe gjelder for resten også. Moderne biler har mye programvare. Utfører en hel haug med kontroller før de starter, og kan nekte å starte om ikke alltid 100%. Vi har brukt det eksempelet her før. Er det lurt? Det kan være en alvorlig feil med bilen. Tull med bremsesystemet eller noe annet. Sant? Si det er en lekkasje i et bremserør, så vil den moderne bil kunne oppdage at trykket i bremseledningen ikke er til stede. Men det kan også være en feil i kontrollsystemet, en sensor som ikke virker. Hva skulle vært gjort her? For det kan jo være ganske alvorlig at bilen ikke går. Du kan stå langt opp på fjellet. Det kan være 10 mil til nærmeste sivilisasjon eller til mobildekning, og bilen din nekter å starte. Det kan være en alvorlig sak. Så det man må gjøre er at man må fortelle hva som man mener er feil, og så må du få lov til å ta en override og kjøre bil. Og moderne, helt dyre biler har det i dag, at du får lov å kjøre bil, men da med visse begrensninger, hastighetsbegrensninger og andre ting. Spørsmålet er om hvis det er bremsesystemet som mister trykket, så bør kanskje han si det. Advarsel, vi finner ikke trykk i bremsesystemet, vil du likevel kjøre med dog de begrensningene på hastighet? Kan du svare ja, og så kan du sjekke om du har trykk på bremsen, for det kan jo hende at det er sensoren som skal måle trykk i bremsesystemet som ikke virker, sant? Og ofte er det det, for mekanikken er kanskje det som feiler minst. Så her må du forklare brukeren hva som er feil, og så må brukeren få lov til å ta en avgjørelse. Men det kan godt være riktig, sånn som gjør med moderne biler, at hvis de har funnet feil og du ikke får lov til å kjøre 150 på motorveien, at du må få ha en sånn nødssituasjon. Så det er viktig å vite hva som skal skjules. Og de færreste vet du kan du åpne motorlokket i en moderne bil, og det er uhyre sjelden du trenger å åpne motorlokket. Fordel er enklere bruk, det er mindre å lære, og to deler trenger ikke være lett tilgjengelige. Kan gjerne kreve spesialverktøy, så de regner med en vanlig bilist kommer ikke til å gjøre noe med bil. Og de som liker å mekke på biler, hva gjør de? Jo, de kjøper gamle biler. På moderne bil så må du ha spesialverktøy for nesten for å åpne motorlokket. Ulempen er at ting som du kunne fikse selv før, som å rense tennplugger og rense filtre på bensinen, må nå gå på verksted. Dette er et utmerket system, så sant det får unntakssituasjoner. Og biler stort sett fungerer sånn som de skal. Og det er vel det som er tilfellet med moderne biler i dag.
I prinsippet så trenger ikke du åpne panser. Det er noen biler du må åpne panser for å fylle vindusbilerveske. Men stort sett så gjøres alt på verksted. Kunden gjør ingenting. Bilen fungerer så å si alltid. Det er veldig forskjellig fra gamle biler. For i gamle dager så måtte du ta opp bilen. Altså, du måtte ha motorkunnskap for å bruke bil. Vi diskuterte det her i en sånn artikkel i Communication of the ACM. Ideen er vi kan forenkle ved skjule detaljer. Apple gjør det her i mange sine produkter. Bilder for eksempel blir lagt inn automatisk i foldere for bilder. Dokumenter, alt går til egne foldere. I utgangspunktet gjør det nok her for å forenkle, men hva med backup, diskfeil, kobling mellom enheter? Vi føler nok at Apple går litt for langt her. Du får et system som er mindre hensynsmessig. Vi skal se litt på det. Veldig mye nytt type utstyr kommer uten en sånn Explorer. Hva er en Explorer? Jo, det er det programmet som gir oss oversikt over filstrukturen. Ideen er, filer og filstruktur er for komplekst for den vanlige brukeren, vi skjuler det. Vil du se foto, tar du opp fotoviewen, og så ser du foto gjennom den. Hvis du vil se dokumenter, tar du opp Word eller et annet dokumentprogram og ser dokumenter gjennom det. Så ideen er applikasjonsprogrammene skal håndtere filer. Brukeren skal slippe bry seg om det her. Og her har vi to motsatte prinsipper. Det ene er skjuling, og det andre er visualisering. Og det er viktig å finne balansegangen mellom de. Du kan skjule detaljer. Som jeg sa en gang i tiden, så måtte du forstå bilen for å kunne kjøre den. Det var så mye tekniske feil. Du fylte bensin fra et oljefat. Det var dritt i bensinen. Filter gikk tett. Du måtte kunne ta ut filteret, rense det og sette det inn igjen. Hvis du ikke kunne det, så kom ikke du langt med bilen din. Du måtte kunne veldig mange ting. Du måtte kunne pumpe bensin. Du måtte kunne sveive den i gang. Masse ting som var nødvendig med gamle biler. I dag er det her skjult under panseret, så vi ikke trenger å åpne. Og det fungerer godt fordi at automatikken har tatt over. Og vi får ren bensin på bensinstasjonen. Men så innser man at det er noen ting som brukeren trenger å vite. Og så tar man de opplysningene og viser dem på instrumentbordet. Så du slipper å åpne panseret, ta ut oljepinnen for å se om det er olje på motoren. Du har et lys som forteller deg at det er olje der. Og så kan de nå også overflytte det her, flytte det her over til mobil. Så alle moderne biler, i hvert fall de dyre, kommer med en app, og der kan du gjøre en del ting. Du kan sjekke en del ting. Lufttrykk blant annet kan du sjekke allerede på mobil. Du trenger ikke gå bort og åpne og se inn på dashboardet. Så ideen er, noe skjuler man, det som man ikke har bruk for, og så noe visualiserer man. Så man kan se det sånn todelingsprinsipp. Noe skjules, noe visualiseres. Sammen med dataprogrammer, det her er en sånn Explorer, sant? Du ser filstrukturen, sånn som jeg har på den maskinen der. Du ser alle filene. Enkelte detaljer er skjult. For eksempel hvor stor fil er, vel, du kan få det frem her. Men hvor den ligger på disken, det er en opplysning du ikke har. Og mange velger å ta vekk det her også. Jeg synes det er veldig kjekk informasjon å ha detaljer om filer, men du trenger ikke ha det med. Du kan skjule extension her og bare ha navnet på fil. Så poenget er, det som er uinteressant for brukeren, hvor den her ligger på disken, i hva slags spor og hva slags sektor den ligger i, det er skjult. Men vi visualiserer høyere enn i vårt begrep, sant? Og det er filer og folder. Og så formen her, vi kan gjøre operasjoner. Hvis jeg tar tak i den der, og drar den bort dit og slipper den der, da kan jeg gjøre en move eller en copy. Det er jo ikke hva som skjer i virkeligheten. I virkeligheten er det bare en kommando. Og så bak kulissene så blir det flyttet den filen. Flytt fil Explorer X fra Windows-katalogen på C til for eksempel My Documents-katalogen på en annen drive. Men når vi drar, så får vi følelsen at vi tar med oss filen, mens i virkeligheten så gir vi bare en underliggende operasjon. Så vi kan gjøre operasjoner på visualiseringen, og det er utrolig effektivt. Så Explorer-programmet er viktig, det gir oss oversikt.
Men nå kommer da på nytt utstyr en tendens til å skjule med, og Apple ligger foran. Bilder lages i standardfoldere, det brukes genererte filnavn, bruker vet ikke hvor bildene lages. Samme for musikk, dokumenter, regnark. Og så spørsmålet, er det her detaljer som kan skjules uten kostnad? På en måte blir det enklere. Du slipper å holde orden på filnavn og foldere, men så mister du en del muligheter. Kostnaden er skjule. Jeg mener at brukeren må ha en viss forståelse for lagring for å kunne foreta backup. Vi har flere disker, og hvis disk X går i stykker, så må du vite hva slags konsekvenser det har. Har du backup på X, nå tok du backup på X sist. Altså må du vite litt, det er ikke slik at vi er klart å løsrive oss fullstendig fra utstyret. Når vi kobler sammen enheter, så blir det viktig å vite hva som ligger hvor. Til og med telefoner får mer lagringskapasitet, plass til flere filer, mange flere bilder, og da må du ha strukturer for å holde orden på de bildene. Problemet er at skal vi skjule mer, så må vi vite brukernes intensjoner. Men en PC er åpen og programmerbar, og i utgangspunktet vet vi ikke nødvendigvis det. Og her er det et viktig skille mellom en bil og en PC, at en bil kan stort sett bare brukes til å kjøre med, og en PC kan brukes til veldig mange forskjellige ting. Og så har vi en fordel. Hvis du kan kopiere dokumenter, så kan du også kopiere bilder og regneark. Hvorfor det? Jo, for det er samme generelle operasjonene som brukes. Du drar de og flytter de til et annet sted. Og så mener vi at det å kunne gjøre sånne basisoperasjoner, det lønner seg å lære, for da kan du utnytte de andre sammenhenger. Skjuling blir selvfølgelig helt umulig, for til syvende og sist er vi avhengig av utstyret fungerer. Hvis bilen ikke vil starte, så må den vanlige bilkunde ringe til NAF eller verkstedet sitt. Men det skjer masse feil. En disk blir uløselig. Full disk. Hvis ikke brukeren vet hva en disk er, så har du problemer med å forklare hva en full disk er for noe. Og det er veldig typisk sånn, når Windows kom i de nye versjonene, så begynte Word å snakke om dokumenter i stedet for å snakke om filer. Sant? De tenkte dokument, det forstår brukeren, fil forstår de ikke. Men hva hvis du forsøkte å oppgi et dokument som ikke finnes, da får du feilmelding, file not found. Så poenget vårt er at du må likevel vite hva en fil er, du må likevel vite hva en disk er. Du klarer ikke å løsrive det fra det, fordi at utstyret kan feile, eller det kan bli fullt. Strømbrudd. Hva mistet du ved strømbrudd? Men da vil de fleste vite at det som lå i hurtiglageret, det forsvant. Alt som ble gjort sin siste save, forsvant. Nå saver jeg sist. Vel, hvis du kjører med saving hver tiende minutt, så kan du i verste fall miste 10 minutter av det du har gjort. Kan vi lage inn på flyttbare enheter som SIM-kort, disk og så videre? Dette her er litt viktig for folk å vite. Hvis du mister mobilen, hva mistet du? Hva var tatt av backup? En sånn feilmelding som det vil være komplett uforståelig for brukeren som ikke vet hva en disk er for noe. Så har vi mange forskjellige enheter. Og tradisjonelt så kommer hver enhet opp som en disk. Hva er fordelen med det? Jo, vi kan koble til og vi kan flytte data mellom de enhetene, selv de enhetene som enda ikke er funnet opp. Så når jeg kobler en GPS-enhet til min datamaskin, så betrakter datamaskinen den GPS-enheten som en disk. Og selv om min datamaskin aldri har hørt om GPS før, så klarer jeg å kommunisere med den GPS-enheten. Hente filer og så videre. Fordi at den sier, jeg vet ikke hva det her er for noe, men det er på meg liggende som en disk, så jeg later som det er en disk. Og når det er en disk, så kommer det opp filstruktur, kan du begynne å operere på den. Og når du skjuler strukturen, så blir det umulig. Da må du ha et GPS-program for å lese den GPS-enheten. Apple
som Steve Jobs sier her, når en MacBook møter en iPad, så synkroniserer de. Synkronisering er et fryktelig sterkt begrep, og kan virke, men det kan også skje feil. Si at du har 100 000 bilder her, og kobler til den, så sier Apple, oi, de her må synkroniseres, og så forsøker han å kopiere 100 000 bilder derfra til dit. Det går ikke bra, for den har ikke plass til 100 000 bilder. Sin kompis av meg koblet den iPaden til hjemmemaskinen og fikk det problemet at den forsøkte å kopiere over de 100 000 bildene, eller hva det var, og så ble full av memory der. Så kom han på kontoret, koblet den til kontormaskinen, og da lå det to bilder her, og 1000 bilder her. De 1000 bildene her ble fjernet, og de to bildene ble kopiert over. Så synkronisering virket ikke hverken hjemme eller på kontoret. Så problemet er at synkronisering er et tøft begrep, og sannsynligvis på brukeren styrer det. En avansert bruker kan gå inn og fortelle akkurat hva som skal synkes, hva som folder og så videre, men det er en jobb. Og den dumme brukeren vil ikke forstå hvorfor han fikk out of memory her, og hvorfor alle bildene forsvant når han koblet til kontor-PC. Så er problemet at på en mobil så lages SMS-meldinger, i hvert fall på min, i en enkel inbox. Bilder lages i et gallery og så videre. Og har du få enheter, altså få bilder, få SMS-meldinger, så går det helt fint. Men hva hvis du får veldig mange, og hva hvis du vil skille jobbmeldinger fra privatmeldinger? Da må du ha en Explorer, der du kan søke gjennom de forskjellige SMS-ene dine, der du kan opprette en filstruktur, og der du kan si at SMS-er av den typen skal dit, og SMS-er av en annen type skal dit. Apple lager bilder på data automatisk, men det kan hende du vil lage på helt andre ting. Og da er den Exploreren nyttig. Det som er litt problemet her, er at vi bruker biler som eksempler, men de kan, som jeg sa, bare brukes til å kjøre med. PC-en er fleksibel. Så en baker som mottar bestillinger på SMS kan ønske en annen organisering meldingen av default. Vanligvis blir jo siste meldingen lagt øverst, men bakeren som skal eksekvere disse ordrene vil jo kanskje gjøre at den første kommer øverst, fordi de som ventes lengst på å få bollene sine. Eller kanskje vi lager et program som overfører bestillingen til et ordresystem. Så lenge filstrukturen er kjent, så får vi en enorm fleksibilitet. Og når den blir skjult, så mister vi den fleksibiliteten. Veldig mange av de tingene som skjedde i PC-ens barndom, hele internett, er jo bygget opp fra folk som da hadde tilgang til den indre strukturen, og laget alle de tingene som Microsoft ikke hadde funnet på å lage. Det var nettopp mulig fordi de hadde tilgang. Så har vi det jeg sier, generelle operasjoner. Kan du kopiere? Kan du kopiere alt? GPS-filer, bilder og så videre. Så også nye typer filer, selv om datastrømmen ikke vet hva er videokamera, så kan du kopiere og slette og flytte filer. Så er det at brukerne vil utvikle seg med systemene. Det de lærer i dag, kan de bruke siden. Og da kan det hende at det lønner seg å ta litt opplæring. Fortelle folk hva en disk er, fortelle folk hva en folder er, fortelle folk hva en fil er. Og så kan de etter hvert bygge egne tilleggstemaer ut fra det grunnleggende. Så man må ha datakontroll for å kunne utnytte fleksibiliteten til maskinen. Så hvorfor vil en skjule, kan en spørre seg om. Brukervennlighet er viktig, men skjuling, som vi har sett, kan motvirke brukervennlighet. Og mitt svar er nok at så lenge filstrukturen er kjent, så lenge vi selv har kontroll med filene, så lenge vi bruker standardformater, kan vi lage våre egne applikasjoner opp på det grunnleggende som finnes på maskinen, og vi kan flytte data til andre egne enheter. Hvis leverandørene selv tar kontroll over det hele, så får vi en sånn lock-in-situasjon. Vi blir låst inn med en leverandør. Det vil si, har du Mac, så må du kjøpe et kamera fra Apple, du må kjøpe en tablet fra Apple, en mobiltelefon fra Apple. Da får du full integrasjon. Det er det problemet, at de tar kontroll,
Så de sier ok, du må velge alt Apple eller ingenting. Hvis vi har kontroll med filene, så kan vi selv velge hva vi skal ha. Vi kan flytte til andre enheter. Ok, det er fri internett, det er den åpne PC-en, la brukeren være i kontroll. Det er ikke sikkert at alle gidder å lage egne program, men du kan lage egne program. Jo mer lukket det her blir, jo mindre kontroll du har over data, så gir du fra deg kontroll til leverandørene. Det gjør kanskje at innovasjonen kan stoppe opp. Brukeren blir bare brikker. Og det er helt sagt at hvis du ser tilbake på historien til PC-en de siste 50 årene, eller 40 årene, så er det ikke de store firmaene som har drevet innovasjonen, det er alle andre. Enkeltbrukere, frivillige organisasjoner, open source programmerere som har drevet denne her utviklingen. Derfor er det veldig farlig at noen skal ta over full kontroll, for da stopper kanskje utviklingen opp. Så poenget er det forskjell på bil og PC. Bil har begrenset bruksområde. Datamaskinen er fleksibelt verktøy. Brukermaskinen kan forenkles gjennom klart definerte oppgaver, men går du for langt, mister du fleksibiliteten. Og har vi tilgang til underliggende filstruktur, så kan vi lage egne løsninger. Det var det ene jeg skulle snakke om. Det andre er en liten detalj her. Endring av brukergrensesnitt. Det er også det at hvem er i kontroll? De som lager programvaren, eller vi som bruker. Her er Word 2003-grensesnittet, og her er Word 2007, og det som er brukt senere. Hvorfor skiftet Microsoft derfra til dit? Jo, de oppdaget at dette grensesnittet her i for liten grad presenterte mulighetene. Alle mulighetene lå her, men lå inne i menyene. Her forsøker de å få frem mulighetene. Vi ser at det samme endringen blir gjort i Access. Du skal se hvilke muligheter som foreligger. Men det har selvfølgelig en kostnad. Den ene kostnaden er endring, og den andre kostnaden er du bruker litt mer skjermplass til å vise mulighetene. Kostnaden ved endring kan være store. Hvis du bruker et verktøy veldig mye, det kan være Word eller en sykkel, så bruker du det uten å tenke deg om. Verktøy er blitt usynlig. Når jeg sitter og skriver i Word, så tenker jeg ikke på at jeg bruker Word. Når jeg sykler, så tenker jeg ikke på at jeg sykler heller. Og veldig mye kan du kjøre bil på samme måten. Du er så vant med å gjøre en jobb at verktøyet forsvinner. Det er der selvfølgelig, men du svinger på rattet og du girer. Du svinger på rattet på sykkelen. Du legger inn nye fronttyper og endrer på ting uten å tenke deg om. Verktøy er blitt usynlig. Hvis du skifter, så blir grensesnittet synlig. Du må lære det nye grensesnittet, og det tar lang tid før det igjen blir transparent. Det blir det før eller siden, men det tar lang tid. Problemet er at det å skifte ut en versjon på disken tar noen sekunder. Det å skifte ut en versjon i hodet kan ta måneder og år. Et problem er at erfaringen med det gamle grensesnittet vil ligge der og skape problemer for det nye. Inntil du blir så vant med det nye at du har glemt det gamle. Så diskversjonen kan skiftes ut uten videre, men den versjonen i hodet er verre å skifte ut. Ok, hva gjør vi nå? For det første så må vi selvfølgelig være villige til å lære noe nytt. Ellers har vi sittet med gammeldags skrivemaskiner. Men når du går fra skrivemaskin til tekstbehandling, så har du en dramatisk fordel. Du får en redigerbar tekst. Når du innfører grafiske grensesnitt, mus eller touch, nye muligheter, klar fordel. På fast telefon til mobil, klar fordel. Så her foretar du dramatiske endringer. De som var gode å skrive på skrivemaskin, de må lære seg noe nytt for å bli god på tekstbehandling. Men fordelen med å gå over til det nye er så store. Så i det, fordelen med å skifte oppveies av ulempene. Hvordan kan du innføre nye grensesnitt smertefritt? Ja, Amazon har et veldig bra grensesnitt i dag. Og selvfølgelig i dag har du bilder og masse annet. Når de begynte i 1994, så hadde de text-only grensesnitt. Det var egentlig grunnen til at han Jeff Bezos og grunnla Amazon begynte med bøker, det var at de kunne beskrives
med ren tekst. Tittel, ISBN-nummer, pris, kort om innholdet. Alt var ren tekst. Du kunne ikke vise bilder for forfatteren i gang, men du kunne beskrive ham med navn og en del biografiske data. Første versjon kom i 1994. Hadde jeg klart den gangen? Nei. Det er dramatiske forskjeller mellom 1994 og 2014-versjonen, men deres filosofi er gradvis forbedring. Du som kunde, så skal ikke du se store endringer fra gang til gang. De drar deg med inn i den nye verden forsiktig. Ok, hvis du var forrige gang du brukte Amazon med 1994, så vil du merke store endringer, men ikke sikkert du vil merke det, for det er så lenge siden du husket sikkert ikke. Men ideen er, kunden er der hele tiden. Vi gjør små endringer, tilpassninger, og så får du med deg kundene uten at de oppdager noe sånn dramatisk endring. Det er vel litt det som skjer med biler. Alle biler er like, alle biler kan kjøres på samme måten, men så er det noen sånne tilleggsfunksjoner, for kan du få på radioen og andre ting. Navigator og sånne ting. Men basisen med bil er jo sånn at du kan leie en bil, sette deg inn i bilen, kjøre ut i trafikken, og det kan gå dager før du vet hva slags biltype du er i. Så med biler er det litt det samme, gradvis forbedring. Etter hvert får vi standard, kan du skru på radioen, kan du skru av radioen. Er det andre løsninger, gradvis endring? Hva kunne Microsoft gjort? Vel, de kunne sagt, ok, vi vil over til grensene som større grad presenterer mulighetene. Vi kunne gjort en gradvis overgang. Men de synes jo kanskje at dette grensnittet her hadde så store minus for nye brukere at de måtte endre. Hva kunne de gjort? Jo, selvfølgelig, de kunne sagt enten gradvis endring, men det er kanskje litt vanskelig her, men at de som ville beholde det gamle grensnittet, beholde det. Eller standardisering, sånn som gjort med biler. Men det er kanskje vanskelig med ting under utvikling. Det tar litt tid før de blir standardisert. De aller første biler blir styrt med rospake. Sånn. Så kom rattet, og det blir standarden. Sånn. Så kom pedal for kløtsj, bremse og gass. Så kom automatgir, så blir det redusert antall pedaler. Så de har hatt en gradvis overgang. Men dette burde de gjort. Hvorfor kjører jeg på 2003-versjonen fortsatt? Jo, fordi at jeg ikke orker å ta den overgangen. Hvis jeg skifter til, jeg bruker jo moderne grensenytt på 2014-versjonen og 2013-versjonen Office på bærbar PC, men på kontor-PC-en min, der jeg skriver så mye, der vil jeg ikke miste den flyten som ligger i å bruke et verktøy du kjenner godt. Klart hvis jeg gikk over til ny Windows der også, så vil jeg kanskje ta der ny Office. Så hvis det tar 3-4 måneder, så vil du være inne i det. Men de 3-4 måneder er ikke villige til å betale for. Det vil si, hvis nye versjoner hadde noe nytt, men nye versjoner har akkurat det samme som de gamle, har ikke skjedd noen utvikling på Word siden 2003. Outlook hadde skjedd, den er blitt mye bedre. Det var et skitprogram i 2003, blitt veldig bra i dag. Der bruker jeg en ny versjon. Excel så bruker jeg såpass lite at det er egentlig samme for meg, så der kjører jeg både nye og gamle versjoner. Yes. Da har vi snakket litt om enkelhet, både i dette her med å ikke skjule for mye, gi brukeren kontroll, og så samtidig ikke gjøre for dramatiske endringer i brukergrensesnittet. Dette kapitlet her har mye til felles med den siste øvingen deres. Men nå fikk dere tenke på det først, så får dere en annen perspektiv på tingene her. Ok, det her er på engelsk, for det er et foredrag jeg holdt en gang i England, så da brukte jeg det samme, men jeg er enig med det går bra. Vi skal bestille et eller annet. Vi er kunden. Vi har en del ønsker, interesser. Vi går til reisebyrået, eller hva det måtte være. Møter en person, og så forteller vi om våre ønsker. Det kan være, jeg skal være Haugesund på mandag. Møtet begynner klokken 9.
Eller det kan være det vi har tenkt oss på ferie til sommeren, hele familien. Og vi har lyst til å dra til Syden. Den personen der, ut fra sin erfaring og kunnskap, bruker da inn i sin erfaringsdatabase og tenker, vel, familie til Syden. Så spør han kanskje, ja, hvor gamle barna får vite alderen på barna, og hva dere har lyst til å gjøre. Og så foreslår han da noen forslag, går inn i bestillingssystemet og kommer tilbake, og så sier, vel, det går direkte fly til Rode og sånn, eller direkte fly til Tyrkia og sånn. Slik at det du egentlig får da, som kunde, det du får indirekte tilgang til bookingsystemene, men direkte tilgang til et menneske med erfaring som kan hjelpe deg å være. Her et eksempel, jeg sier jeg vil ha en billig uketur på weekenden på Pittsburgh, der vi bodde, til New York. Og så ender jeg opp med reise til Washington DC. Hun på reisebord sier, ja, men du får ikke noe billig i New York. Du kan bo i New Jersey, men der får du en transport inn. Men vi er unge og sånne ting, hvorfor ikke heller dra til Washington DC? Masse fine museum, det er veldig lett, i og med at, som jeg sa før, der er trafikken i ukedagene, og det er dødt i helgene, så du får veldig gode tilbud. Så jeg kommer med et ønske her, som blir endret fordi at hun her har kunnskap, og forstår vårt behov, og foretar da en bestilling til et helt annet sted enn der jeg ville. Spørsmålet er, kan dette bli ivaretatt av datasystem? For hvis vi er på nettet, så er vi alene sammen etter billettbestillingssystemet. Og nå er det vi som må omgjøre våre ønsker til søk. Og det virker ikke alltid. Det virker av og til. Det virker fordi jeg møter i Haugesund, men det virker ikke for alt annet. Er det noen billige fly til Europa? Hva må jeg betale for et hotellrom på Manhattan? Dette her er ting som jeg ønsker å vite. Og jeg kan gå gjennom, gjøre masse søk, sitte og notere på gule lapper, resultatet, sant? Og etter å holde på med det her en stund, og det kan godt gå en hele kveld, og kanskje mer enn en kveld, så begynner jeg å få en idé om hva det her koster. Og det er en enormt krevende, langdryg prosess. Og poenget vårt er at bookingsystemet bør kunne ta seg av det her. Ok, vi trenger et system som kan erstatte, i hvert fall til en viss grad, det mellomleddet du hadde i reisebyrået før. Et system som hjelper brukeren i å endre behov og ønsker til eksplisitte søk mot systemet. Og, viktig alt, ta med fleksibiliteten vi hadde i det opprinnelige ønsket vårt. Så vi har et system som kan bruke en oversikt over priser, tilgjengelighet, reisemål og så videre. Har vi det? Nei. Nesten alle de systemene du bruker i dag vil ha eksakte søkedata. De vil ha datoer, fra til, og så videre. Så er det noen som har litt fleksibilitet, ofte med ufra datoer. For eksempel, her kan du si, her kan du si fra til, og så kan du søke med ut fra pris, eller ut fra rutetider, og det du får her da, det er at du får en eksakt verdi. Det er sånn vi kjenner, jeg kunne brukt SAS et eksempel, det samme her også. Fra til datoer må gis oss. Absolutt ingen fleksibilitet. USA og SAS. Her får vi noe fleksibilitet. Jeg kan si departing on, oppi en dato, men pluss minus 7 dager, kan jeg oppi her. Så da vil han søke i det området ut fra pris. Og jeg kan si jeg skal dra fra London
alle flyplasser. Det er tillatt av de fleste bookingsystemer. Men jeg må si hvor jeg skal. Med en viss fleksibilitet på dato. Her samme, fra til, ber de om. Det er sånn reisebyrånettjeneste. Pluss minus 3 dager, eller fleksible datoer. Så jeg trenger ikke oppgi, jeg kan oppgi eksakte datoer. En dato pluss minus 3 dager, eller fleksible. Men alle forlanger fra til. Så kan du gjøre sånne visualiseringer. Dette er vel fra flybilligst.com. Du ser forskjellige priser. Og Norwegian har noe liggende, og SAS har også fått det nå. En sånn pristabell, lavpristabell. Flyplassfleksibilitet er det mange som har. Du kan reise fra London til New York. Det er mange flyplasser i London, det er mange i New York. Der finner jeg det for alle flyplassene. Jeg har bodd i en stor by, så kan det være greit. Men du kan ikke si Molde, Kristiansund eller Ålesund. Det tillater de ikke. Det er flyplasser innen by. Kan du gi oversikter? Her er Norwegian som pristabell. Forskjellige priser på forskjellige datoer. Det er jo nyttig hvis du er ute etter lav pris. Men vi trenger større fleksibilitet. For å avgjøre om vi skal reise eller ikke reise. Det er selvfølgelig avhengig av pris, rutetider og så videre. Vi er fleksible på datoer. Vi er fleksible med hensyn på hvor vi skal reise fra. Molde, Kristiansund, Ålesund for eksempel. Vi er ofte fleksible på hvor vi skal. Vi skal til syden vi, eller til en stor by. Vi kan være fleksible med hva slags type tur vi skal ha, hoteller, priser og så videre. Så vi har en fleksibilitet, og den ble ivaretatt i gamle dager når de gikk og snakket med reisebyråer, men vi ikke ivaretatt i dag. Så i dag har vi en avvik mellom hva brukeren trenger, og det de nettsystemene tilbyr oss. Og det interessante er at det skjedde veldig mye for nettbestilling inntil 10-15 år siden. Og så stoppet det hele opp. Det SAS-grensenettet vi har i dag, eller Norwegian-grensenettet, er identisk med det vi hadde for 10 år siden når det gjelder funksjonalitet. Litt lettere å bruke, du kan få seteplass og bo og sånne ting, men stort sett er det samme greia. Så til tross for at det er høy konkurranse, så er det liten interesse for å gå videre, og det er veldig rart. For det er masse muligheter som vi skal se på om et kvarter, hvordan vi kan gå videre med å lage bedre brukergrensesnitt. Greit, da tar vi pause til kvart over.